til broren min, og han er 9 år gammel nå. Han har Down-syndrom og autisme. Down-syndrom er sånn at han ble født med ett kromosom for mye. Og da gjorde det at han har vanskeligheter i livet. Han kan lære seg mange ting som det vanlige kan, men likevel så tar det litt lengre tid. Og autisme, det er at det har noe mer med sosialisering å gjøre, det sosiale. At han kanskje er litt dårligere til å snakke og leve, liksom, finne kanskje venner og litt sånn. Hva velger du? Jeg tok deg. Ja. Du må si litt av det på deg. Du tatte jeg vann, derfor får du lyset meg. 1, 2, 3. Oi! Oi! Kan du gjøre sånn på Silja? Ja. Du gjør sånn på Silja. Ja, jeg tatt av vann, og sikkert ikke. Nå tatt det du. Ja! En gang til? Ja. Forholdet mellom meg og Max er veldig bra, synes jeg. Vi har det gøy sammen, vi er nære, og vi trøster hverandre, og vi liksom ler, og vi leker noen ganger, og noen ganger så kan vi se på film eller noe sånt. Så vi liksom er veldig mye sammen, egentlig. Vi småkrangler, akkurat som normale søsken. Men det er liksom at når jeg er sammen med han, så må jeg ta mer hensyn enn det jeg gjør til vanlige barn. Fordi at han er annerledes, og han fortjener litt mer omsorg og litt mer tid og alt sånt til å lære seg å forstå andre mennesker. Råttas, den beste traktor som vi kjenner. Gråtass, gråtass, han har mange gode venner. Det var når han vokste opp at det begynte å bli litt sånn at jeg ble utålmodig noen ganger i forhold til at han ikke kunne være med på så mye som jeg hadde lyst til at han skulle. Og at han for eksempel ikke likte så mye av det samme. Men han har, i så fall så har han hatt en kjempebra oppvekst, og nå så er han jo veldig sånn, ja, han er han. Kommunikasjon mellom meg og Max er jo sånn at før så var det jo sånn at vi brukte tegnspråk, men vi har gått fra det og begynt å bruke ord, for Max har jo lært seg å snakke. Han bruker sånne generelle ord som veldig mye ja og nei, og babylyder og sånn. Men når jeg og Max kommuniserer sammen, da prøver jeg å bruke sånne enkle spørsmål, enkle svar, sånn at han forstår det enkle ord, sånn at han ikke blir helt forvirret og ja. Vi kan gå! Gå! Noen ganger så får Max mer oppmerksomhet enn meg, men det er ikke i mange tilfeller. Faktisk så er det nesten flere tilfeller at jeg får mer oppmerksomhet. Fordi at de er lettere å snakke med. Liksom han kommer mer inn på vennene mine også, og de er jo veldig glad i han, og like mye som jeg er nesten. Hvis vennene mine har lyst til å gi han en klem eller noe sånt, han bare er litt på klemmen. Hvis jeg for eksempel kommer opp på skolen, eller han er hjemme, så tenk, jeg tror ikke de tenker på at han har den syndrom i det hele tatt. De bare tenker på at han er han, og han er sånn som han er, og han er fint og sånn. Men når han er borte, så blir han jo veldig mye sammen da. Veldig fort. Jeg er veldig stolt av Max, fordi at han klarer seg, og han klarer seg til og med uten oss, og han er kjempeflink, og han er med på alt mulig, og han engasjerer seg i kjempemye.